stjæler du fra meg? Jeg synes det er kjempevanskelig med unger som gjør sånne uakseptable ting. Jeg føler meg maktesløs, jeg føler meg mislykket, og så, ja, jeg vet nesten ikke hva jeg skal gjøre. Det er ikke rart at det er vanskelig å forstå barnets reaksjoner, som kan være sterke og ganske sånn provoserende. Barnet har jo opplevd veldig mange ting før det kom til deg. Men hvis vi prøver å forstå barnets reaksjoner i lys av de erfaringene de har, så kan det være lettere å forstå dem. Det kan for eksempel være at barnet har lært at det ikke alltid har mat. Det kan være at barnet opplever kontroll ved å ha penger. Det kan være at barnet ikke har lært seg moralen, at man ikke skal ta av andre. Det kan være at barnet prøver å straffe fosterforeldrene ved å ta pengene. For eksempel, hvis du tar min telefon, så tar jeg penger av deg. Og det kan også være at barnet prøver å opprettholde et negativt selvbilde. Jeg er slem, jeg fortjener ikke gode ting, og setter seg selv i en situasjon hvor du fortsetter å få negative tilbakemeldinger fra andre. Jeg hater dere, dere bare later som dere er så snille. Når det gjelder traumatiserte barn, så er det mange ting som kan minne om vonde ting som har skjedd. Og det er ting som ofte blir utløst i relasjon til deg som fosterforelder. Det kan være noe som minner om opplevelsen av å bli forlatt, krenket, påført smerte og sviktet. Det er dessverre ikke bare sånn at selv om vi forstår årsaken til at barna har det vanskelig, så endrer det seg. Men det kan hjelpe oss å finne nye veier inn som kan hjelpe både deg og barnet til å stå i det som er vanskelig over tid.